Hei, René fra Daushopper. I denne videoen så skal vi gjennomgå normalt vedlikehold av solenoidstøtten på JJ. Dette gjelder både analog og divecam. Du kommer til å trenge en 13mm fastnøkkel og en 3mm umbraconøkkel for å utføre arbeidet som vises i denne videoen. Delet vi blir av med å gjøre er selve solenoidstøtten og solenoiden. Vi ser denne på toppen av elektronikken på JJ-en, og solenoidstøtten holdes av en liten Z-skrue på siden av hodet. Her kommer 3mm umbraconøkkelen inn. Når du skrur ut Z-skruen, så trenger ikke du ikke å ta den helt ut, men det holder at du ser gjenger på utsiden av hodet. Denne skruen holder kun fast solenoidstøtten. Et nyttig triks før du demonterer solenoidstøtten er å se hvilken orientering M-en på solenoiden har i forhold til selen din. Ta gjerne et bilde av dette med telefonen. Skulle du være uheldig å komme ut for en situasjon der du glemmer å ta bilde av solenoiden før og ikke husker hvordan den skal stå, så kan du få behov for denne videoen. Hvis du ser på den øvre solenoiden, så ser man ned i hullet her at det er noe som tilsvarer en kanal øverst i hullet, mens den nedre er hullet direkte aksialt ned i solenoiden. Den øvre solenoiden som er plassert her er feil. Hullet med kanalen skal stå opp mot solenoidstøtten. Siden jeg bruker telefonen til å filme med, så kommer jeg ikke til å vise selve prosessen av demontering. Men på toppen av hodet på solenoidstøtten så har man verktøyspor som en 13mm passer på. Merk at den Z-skruen er løsnet, og når man begynner å skru på dette her, så må man holde igjen i solenoiden under på hodet. Når du har fått skrudd opp og demontert dette, så er solenoiden løs. Kommer av. Selve solenoidstøtten, den kan trykkes gjennom. Solenoidrøret eller støtten trekkes rett ut og inspiseres. Den maskinen brukes som eksempelmaskin her, den har gått knappe 10 timer, sånn at her hadde jeg vært overrasket hvis det hadde vært mye groms. Men området her er et vått område, spesielt hvis du dykker mye vrak, grotter, gruver eller områder med mye sand i vannet, så vil det samle seg en del sedimenter og ting her som vil ligge og skade røret. Og det vil også ligge å ødelegge tetteflaten inn mot delrinen i hodet, så da rengjør dette hullet ordentlig og smør opp igjen. Her kan man bruke enten Cristolube eller Mollycoat, men bruker du Mollycoat av silikonbaserte smøremidler som ikke er oksygenkompatible, så pass på O-ringen ned mot solenoiden at ikke du får en krysskontaminering der. Når du er happy med smørning og vedlikehold, har fått rengjort alle flater, så tar du også og setter inn igjen solenoidstøtten. Passer posisjonen på solenoiden din og remonterer. Gjennomgangen du har sett i denne videoen er deler av den tekniske gjennomgangen man skal gjøre på et grunnkurs for ribridedykking JJCCR, der man skal lære å utføre brukerservice i sin helhet. Som sertifisert JJ-dykker så skal du kunne serve maskinen i alle komponenter minus elektronikk og førstetrinnene som henger på flaskene. Hvis det er lenge siden du har tatt kurset, send oss gjerne en mail, så kan vi booke en dato for deg og sette en ny gjennomgang. Det tar ca. 5 timer en kveld. Og har du tatt kurs hos meg, så var dette bare en hyggelig påminnelse. Snakkes!